både Stine Hauken, en av mange norske som har flyttet til Danmark for å bo, leve og drive med hest. Og, yes. Ja, hvordan det, Anne-Stine? Det jo enkelt, på mange måter. Altså, hvis man skal sammenligne med Norge. Vi jo liksom, det veldig sentralt I Danmark, veldig stort miljø, veldig mange hester. Så altså, det jo sånn midt I smørjet, hvis man har lyst til å drive, sånn som vi gjør I hvert fall. Så det jo, altså så synes jeg jo vi bor helt perfekt. Du, fortell litt om, om din reise med islandshest fra du begynte med det og til, til det å sitte her. Til deg? Ja. Altså, pappaen min har et ridesenter I Meråker, Meråkerfjell ridesenter, og han kjøpte den første hesten I 91. Og ja, jeg tror jeg fikk min første hest når jeg var 7 eller noe sånt. Men jeg jo oppvokst sånn oppvokst på en bondegård med sau og, og gårdsbruk og så gikk det jo så over til å bli hest på fulltid. Ja, og I starten så var det jo bare cowboy på tur og på fjellet og det var jo det vi ja, jeg var jo alltid med pappa når han var på tur og hadde jo litt turer og sånn selv også etter hvert som har vært større og så Ja, så hadde vi jo en veldig god klubb der som jeg kommer fra, Glowy. Og det var mye aktiviteter med, altså når interessen ble større, så ble det jo selvfølgelig en større interesse for å gå på kurs. Og, og jeg synes jo selv om vi bodde, eller selv om jeg bodde så langt vekk, så hadde vi jo, altså vi kjedet oss ikke. Vi hadde jo kjempe mye aktivitet og ja, så jeg har jo, jeg tror jeg har hatt den beste starten jeg kunne få, egentlig, sånn I forhold til... til ridning, og jeg har jo ja, vært veldig heldig som har hatt den muligheten ifra jeg var barn. Men hvor viktig føler du at det at du var med I en klubb hjemme og I et miljø som på en måte ja, aktiviserte deg og hadde et tilbud? Hvor viktig føler du det når du ser tilbake I dag? Kjempeviktig. Altså det tror jeg... Altså jeg hadde jo tatt... Altså jeg kommer fra Tæverdalen. Der det... Vi har to naboer, og du vet, det jo noe, ja, hvis det ikke hadde vært en klubb I nærområdet, altså I Trondheimsregionen, så hadde jeg jo ikke, så hadde, jeg tror ikke at jeg hadde vært her I dag, som jeg fordi det var jo liksom starten på det der med å, du vet, fordype seg og lære mer og alt sånn, og hvis at du ikke, altså det hadde jo... Det jo ikke noe som jeg hadde kommet til å gjort hvis det ikke var en klubb som stod bak. Kjempeviktig. Mm, mm. Hvor mye har du tatt med deg videre? Altså det du lærte den gangen, hvor mye verdi har det I dag med det du har lært etterpå? altså det la jo grunnlaget for den rytteren som I dag. Altså den kunnskapen som selvfølgelig har jeg jo lært og utviklet meg mye mer, men at altså, det, jeg tror det veldig viktig at man har et godt grunnlag, altså sånn som barn eller som ung når man har lyst til å lære seg å ri, at man da lærer noe bra, at man ikke skal lære alt om igjen. Så for meg så tror jeg det, altså det har vært sånn, ja, det bare det viktigste, tror jeg. Altså. Mm. Men det jo det, det du sier, det jo inspirerende både for de som driver klubber og de som ja. Med på kurs I klubbene, mm. for å si det sånn. Men hva nå da? Nå det hest på fulltid og heltid. Det noe du angrer på? Tenker du noen gang at jeg skulle gjort noe annet? Aldri angrer på det. Altså jeg har vært, jeg husker bare helt fra jeg skulle velge videregående. Det var liksom ikke noe, det var ikke noe spørsmål for meg om jeg skulle arbeide med hest. Altså det var det eneste jeg ville. Selvfølgelig så har jeg tenkt på, du vet, og alternativer, men det var jo ingen av alternativene som sto som første valg, men kanskje hvis at jeg så ikke kun arbeide med hest, altså hvis det var ikke en mulighet for meg, så har jeg jo valgt annerledes, men det var det jo alltid. Og sånn som de forholdene som vi hadde hjem, det var jo opplagt for meg å begynne å ja, bare arbeide med hest, liksom, som ja, allerede fra 2004 faktisk, så ja, det har alltid vært min drøm, og det det fortsatt I dag. Jeg kjempetakknemlig for at jeg
få lov til å, og kan å leve av altså, hobbyen min. Mm. Men når du ser tilbake på alt du har opplevd med hest nå, hva du tenker på at er det største til nå? Å, herregud. Ja, jeg har jo... Jeg vet ikke om jeg kan se på sånn en ting som, altså sånn, som er det største, men altså, jeg jo veldig stolt av det som jeg og Agnar har bygd opp her, og både med altså plassen, men også med avlen vår. Jeg synes det kjempespennende. Mm. Å bare ha muligheten til å arbeide med sånn kvalitet av hester som vi har i stallen til daglig, det jo bare altså, nesten uvirkelig. Og, de, og så følgene som blir født her og liksom når de kommer ut så det liksom jeg synes kvart liksom følg som kommer så blir man alltid sånn wow liksom hva dette her og det synes jeg kjempestort men så det selvfølgelig altså jeg har jo selvfølgelig var det stort for meg å bli verdensmester for eksempel men det jo hva skal jeg si det jo ikke, et, det, ikke det største målet jeg har i livet altså det Det jo en kjempestor gevinst å få på veien, men det jo herre her som vi holder på med i dag, altså til daglig, som den største, altså, hva kaller man det? Altså, ja, det nesten litt uvirkelig, altså, at vi har kommet så langt, det synes jeg kjempestolt av det. Altså. Ja, det står noen omfølg her, og det er her så over, da. Det ridehuset veldig fint, da. Det må jo være helt perfekt å kunne ha sånne fasiliteter. Ja, men vi klager ikke. Altså, vi har jo ja, ridehus, og så bakom ridehuset så har vi ovalbane. Og da. Så vi har jo alt vi trenger. Og det er veldig... Ridehuset synes jeg har blitt veldig spesielt etter vi fikk kledde innvendig, og sånn så blir det nesten som å ri i stua. Veldig god sånn arbeids... ro og sånn god atmosfære inne her.